Aurora på plass igjen i Haugesund den 4. oktober. Da det Maritim Hall som arenaen, og du har jo holdt sikkert flere hundre konserter etter det, Aurora, men Silleias 2016, Maritim Hall Haugesund, det sånn så du husker noe igjen fra i det hele tatt? Ja, absolutt. Og det var veldig kjekt. Jeg liker jo Haugesund veldig godt. Og på den tiden så var jo Odd Martin i bandet mitt. Det var veldig stas å få spille i hans hjemby. Og så husker jeg at jeg fikk et par med hjemmelagde votter av en sånn strikkebutikk som lå rett rundt hjørnet fra venuen. Og de bruker jeg fortsatt. Får du mye sånt? Altså det liksom sånn som plutselig bare dukker opp? Ja, det masse rart som dukker opp. Masse fine brev, masse fine tegninger, og masse rare ting folk lager. Jeg har masse kreative fans. Jeg merker veldig tydelig på alle de forskjellige gavene jeg får. I går så fikk jeg en boks med 3 døde møll av en fan jeg møtte. For jeg samler jo på det fortsatt. Jeg har ganske mange nå. Men så glemte jeg de på hotellet. Det dumt. Men det får bli en gave til hun som skal vaske rommet etterpå. Men jeg må jo si det at kanskje du den eneste jeg vet om, og det gjelder artister og andre folk, som ville bli glad for en boks med 3 døde møll. Ja, men jeg synes de vakre. Og så må det være møll som man finner død, selvfølgelig. Man kan ikke ha sånn utstoppet det, eller sånn som de insektene som blir drept, bare for å være på utstilling. Det må være sånn som man finner. I vinduskarmene det ofte å finne en møll. Nei, jeg synes det veldig vakkert. Det ser så fredelig ut. Har du registrert at det har vært sommerfugleår i år der, med masse fargerike sommerfugler nå i høst? Har du fått det med deg? Ja, jeg har det. Min far sender meg bilder ofte av sommerfugler som besøker oss i hagen. Min mor og far har fått en skikkelig stor hage, og der liker sommerfuglene seg veldig godt. Det veldig kjekt å se. Liker du de der når du har anledning? Ja, jeg gjør det. Driver og hopper rundt fra blomst til blomst. Du gjør det, ja. Vi har jo sittet litt på TV, du har fortalt det der med å samle på insekter og sånt. I hvor stor grad har du system på den samlingen, og hvor stor han blitt? Han har blitt ganske stor. Jeg har ingen system. Det litt sånn overalt. Noen i sekken min, og noen i en boks hjemme. Noen i barndomshjemmet mitt, og noen i leiligheten. De på en måte litt rundt om overalt. Men jeg har sikkert snart sånn rundt 60 møll, og litt andre insekter også. Tar du de frem og ser på de, og alltid på seg sier hei til de, eller hva gjør du med de? Ja, jeg gjør det. Og de som jeg fant for lenge siden, de har jo begynt å på en måte bli til støv. Så må det fint å se hvordan etter man død, så bare blir man til ingenting igjen. Det jo veldig fint å se hele den prosessen. Jeg liker å se på de, og den fineste har jeg kanskje med meg i sekken når jeg reiser. Det kan jeg se på. Så du har med deg en død møll på tur, du? Ja. Bare en? En. Men hvordan tenker du med å bruke den statusen du har fått, og at du kjent til å kunne fortelle både fans og andre om hva som viktig for deg? Jeg synes det er livsviktig for meg, for det gir hele dette eventyret en mening. Og sånn som de fleste mennesker, så det veldig sånn naturlig for oss å lete etter en mening med ting. Og det veldig viktig for meg at jeg alltid har hatt en mening da, i det jeg gjør, og føler at det betyr noe. Og så det rart å tenke på at det har forandret seg, den meningen. Han på en måte like sterk og omfattende, men han var litt mer individuell kanskje i begynnelsen. Jeg ville prate til alle menneskene sin sjel, og på en måte hjelpe folk å være trygg i følelsene sine, og at det helt greit å ha det tungt, eller å være nervøs, eller å føle seg liten. Alle de tingene som vi føler på hele tiden. Det var veldig viktig i begynnelsen, å hjelpe folk med på en måte å overkomme mørket inni seg selv. Og så med tiden så har det forandret seg litt med at jeg har lyst til å fokusere på at vi kan gjøre ganske mye for hverandre. Og så tror jeg sånn at mennesker har så stort potensial. Vi har så mye kraft inni hver eneste lille kropp. Og så tenk i lag da hvor mye kraft det blir til slutt. Og hvor fint det når man får et litt større fokus på at man kan, altså å tenke mer på hva man kan tilby verden, det gode man har, i stedet for å tenke over det man ikke kan ennå. Så det egentlig bare om å endre litt perspektiv, tror jeg. Det jeg veldig engasjert i, og det veldig godt å få
skrike det høyt til folk som hører på. Og det får du en del anledninger til. Hva har det gjort med deg å kunne reise rundt og ha konserter i mange forskjellige land og møte masse forskjellige folk med ulik bakgrunn? Altså, det veldig spennende. Men det har gitt meg veldig fint perspektiv på hva det å på en måte både være artist, og hva det å være på en måte et medmenneske med alle disse folkene. Det har gitt meg veldig mye, veldig mye godt. Jeg har lært veldig hvor like folk Og så har jeg lært hvor viktig det å ta ansvar for hverandre da. Uansett hvor langt borte folk fra hverandre, så må vi huske at vi på en måte, vi alle sammen om dette livet på denne jorden. Og så det rart å tenke på hvor like behov mennesker har, og hvor like følelser mennesker over hele jorden har i forhold til min musikk, for eksempel. Vi har alle disse tunge tingene og disse vakre tingene i oss. Men så har vi så forskjellig utgangspunkt, på en måte, til å oppnå ting vi har lyst til, eller å få hjelp, eller å bli hørt fra land til land. Og det veldig trist, og på en måte også engasjerende, for at det viser seg at det trengs på en måte godhet overalt da, hele tiden. Men det veldig spesielt. Har dine behov endret seg, og eventuelt hvordan, hvis du tenker på de siste årene der du har reist mer enn du har gjort tidligere, og holdt konserter og vært veldig mye på og veldig mye i søkelyset, hvordan har dine behov endret seg? Det et interessant spørsmål egentlig. Jeg har nok tenkt over det, så jeg tror behovet for ro og stillhet og sånn, det har blitt ganske mye sterkere med årene. Jeg merker mer og mer at hele kroppen min og sjelen min skriker på en måte etter ro og stillhet mye oftere nå, siden min verden jo ganske kaotisk. Og jeg liker det egentlig ganske rolig. Jeg har alltid likt ganske sånn sakte tempo i ting. Jeg liker å være alene, og jeg liker når ting rolig, og jeg liker å ha tid til å tenke gjennom alt, og på en måte filosofere for meg selv, samtidig som jeg synes det spennende med masse kaos også. Men så handler det selvfølgelig om å finne balansen. Men jeg merker veldig at jeg savner stillhet, og det behovet må jeg ta enda mer bevisste valg for å dekke, og passe på at jeg får tid til å bare tenke og bare være for meg selv. Og nå det jo en god del konserter i høst i Norge først, og så ser jeg her at fra slutten av oktober inn i november så har du Paris og Bristol, Manchester, Dublin, Glasgow, Newcastle, Birmingham og sånt. Hva tenker du når du plutselig ser de egen turnéliste? Nei, jeg prøver ikke å se så mye i kalenderen min. Hver januar så vet jeg hva jeg skal gjøre i desember også. Så det veldig rart å ha hele livet mitt veldig sånn planlagt fremover. Og veldig sånn ganske låst. Nei, det viktig å ikke tenke for langt fremover når man har mye å gjøre, tror jeg. Det tar veldig sånn dag for dag. Men så det veldig spennende. Vi har vært i alle kontinentene i år, nesten, utenom Afrika. Og så skal vi og i november så tror jeg skal til Kina og Japan og Korea og Singapore. Så det blir veldig spennende å besøke litt annerledes kulturer enn det jeg har vært i før. Hva tenker du om å da snakke med folk fra scenen i ulike land på gjerne plasser de ikke så gode i engelsk og så plutselig er du hjemme i Norge og skal du begynne å snakke bergensk igjen? Ja, jeg synes det rart å snakke norsk på scenen. Jeg synger jo på engelsk, så det virker på en måte mer ryddig for munnen min og sjelen min å holde meg til et språk. Men samtidig så det deilig å bli helt meg selv igjen imellom låtene. Nei, ja, det rart. Det rart å spille i Norge. Det føles veldig nært, og så føles det veldig, og veldig spennende. Det norske publikum veldig sånn spennende art. Så det veldig gøy. Ja, hva det som gjør oss spennende? Nei, jeg vet ikke. Jeg synes det noe ærlig med det. Det noe fint og veldig folkelig med det. Det litt annerledes i utlandet, og jeg spiller jo mye mer i utlandet enn jeg spiller i Norge. Så det veldig deilig å komme hjem til en litt mer sånn jordnær og kanskje beskjeden publikum. Det veldig morsomt hvor
jeg har jo alltid vært ganske sånn fri i meg selv, og ganske åpen, og ikke så veldig redd for å på en måte uttrykke meg selv. Og det fint å se på en måte i løpet av en konsert, at det norske folk på en måte åpner seg sang for sang. Det veldig sånn fin ting. Jeg liker det. Det veldig jordnært. Og der har du jo litt mye mer å spille på når du snakker om sang for sang, for jeg så det at du, når du ga ut det første albumet, All My Demons Greeting Me As A Friend, i 2016, så var dette det første, og du var definitivt sånn at du skulle gi ut mange album, og så kom Infections of a Different Kind i september i fjor, og A Different Kind of Human Step 2 da i juni. Så hva har det gjort med konsertene dine nå, at du har mer å ta av? Ja, det veldig gøy å ha 3 album å på en måte plukke fra. Vi kan spille ganske lenge om vi vil. Det veldig gøy å kunne velge litt hver kveld hva jeg har lyst til å gjøre. Ja, det vanskelig å lage en settliste i dag, fordi at det så masse å velge mellom. Men så må man ta det litt på dagsformen, og litt etter været. Du vil ikke våge å gjøre sånn som Bruce Springsteen da, at de har bestemt litt, og så lar han publikum så har med seg plakater så de holder opp, velger resten? Ja, jo kanskje. Jeg spør av og til hvis jeg møter noen fans utenfor venue før konsert, spør jeg ofte hva yndlingssangen de har sett, og så prøver jeg å få til at vi får med oss den på konserten. Det veldig sånn gøy å ta det etter publikum, ja. Det liker jeg. Hvordan holder du kontakt, og hvor tett på føler du at du på fansen? Jeg tenker på sosiale medier. Hvor tett følger du på? Følger med? Altså, jeg ikke så veldig glad i sosiale medier, egentlig. Jeg ikke så veldig glad å være på mobilen min. Synes jeg får hodepine av det. Men jeg liker å kunne nå ut til alle i fine fellesmeldinger. Mange av mine fans blir venner med hverandre, så nye vennskap blir på en måte skapt hele tiden. Så det veldig sånn fint å følge med. Men jeg liker bedre å være tett i den ekte verden, og heller på en måte bare spre kjærlighet på sosiale medier, men jeg foretrekker å ikke være for oppslukt i det. For det mye mer spennende ting her i den ekte jorden. Og på en ekte plass, altså i Maritim Hall, der det konsert 4. oktober, og hva kan vi forvente av deg og bandet ditt der? Hva har du med deg? Jeg har med meg mine flotte musikere. Vi endrer litt på alt for hver konsert vi gjør. Så blir det bedre og bedre. Det veldig deilig å skape plass, å skape luft, å skape bråk og energi. Eksplosivt blir det. Og følelsesladd blir det. Jeg håper at folk som kommer klar for å på en måte både ha en liten pause fra verden, men også dykke inn i på en måte alt som gjør oss til mennesker, da. De gode og de vonde følelsene i lag. Det veldig vakker ting når folk kommer på konsert, og så gråter de sammen. The River, Aurora, det åpningssporet på det nye albumet, og hva vil du si om den? The River var en sang jeg skrev etter, og jeg leste vel litt om mental helse i verden, og så kom jeg inn på litt statistikk, ganske mørk statistikk, om selvmord rundt om på jorden, og så var det 73% av alle selvmord på hele planeten vår av menn. Og så tenkte jeg hvorfor det var sånn, og så tenkte jeg at det må nok være fordi at verden ikke tilbyr et sted for menn ofte til å gråte like mye som damer, og ofte ikke for damer heller. Altså at verden ikke tilbyr et trygt sted for mennesker å bare få utslipp fra følelsene sine. Så han handler om det. Jeg tror mange triste historier kunne endt bedre om vi hadde hatt mer emosjonell trygghet i våre egne følelser. Så det handler på en måte om det, om å føle, og hvor vakkert og godt det å gråte, spesielt etterpå.